friske blomster. Fra store håndlagde dekorasjoner til små bordbuketter. Fra det eksklusive og eksotiske til det romantiske eller medfølende. Blomster er den beste måten å uttrykke det du ønsker å fortelle. Så uansett hvilken anledning det gjelder, lager vi nydelige dekorasjoner og leverer til avtalt tid. Hos oss finner du også en rekke andre gaveideer. Kom innom vår butikk eller ring oss i dag. Vi hjelper deg gjerne.